sammen, og velkommen tilbake til en ny videoblogg. I dag så er det en ny dag, og i dag så skal jeg faktisk opp til Truls. Det skjer hver onsdag, så filmer vi Truls torsdag og 99%. Så dere får i hvert fall være med meg og se hvordan den dagen ser ut. Nå har jeg vært og dobbeltsjekket at alt er med. Kamera med, batteriet med, minnekort, kortleser, diverse linser. Så alt er sjekk. Jeg er litt usikker om jeg skal ha med stativet mitt, men Nordic Screen har stativ på studio, så det skal nok gå i, og hvis jeg ikke har med noe på. Vi kommer oss halvveisen cirka. Vi er ved Storo, så vi skal til Nydalen, så det er ikke lang veien. Det kommer en lastebil, ja. Skal vi se om jeg klarer å stå her med hele tiden. Mens lastebilen er der. Skal vi se her, lastebilen er der. Akkurat denne biten her, så er det litt krunget å kjøre, fordi jeg må passe på at alt. Jeg må passe på ikke jeg kjører på dumper og sånne ting. Da er vi snart fremme. Jeg er litt usikker om det blåser. Jeg regner det blåser litt grann. Og det er ganske fint vær. Veldig mye. Yes, da er vi fremme på Nordic Screen. Det tar ikke lange tiden. Skal vi se om det er noen folk der inne. Det pleier alltid å være folk der inne, for det er jo kontorplasser, det er YouTuber som sitter der, blant annet Truls og gutterommet. Så la oss gå inn. Yes, da skal vi ta og rigge studio til Truls og Torsdag. For dere som har sett behind the scene på Truls sin kanal, så ser også dere litt hvordan man rigger opp studio og hvordan studio ser ut, men i hvert fall i bakgrunnen så har du en green screen, og så har du den berømte svarte veggen der. Det er der Truls og Torsdag blir filmet inn. Så det jeg skal gjøre nå er å sette opp lys og bord, og så skal jeg få hjelp av Magnus Storm, fordi Magnus Storm er jo her på huset. Skal vi se om vi finner Magnus Storm. Hvor er han? Nei, jeg tror han gikk på do. Nei, det gjorde han ikke. Yes, har du noe på hjertet? Men på hjertet, jeg har masse på hjertet. Det er bare å trykke på knappen. Yes, og trykke på knappen. Så bare fosser ut. I dag så er jeg sånn i en deilig avslapp og stemning. Jeg er sånn, ja, det er sånn, jeg føler en sånn fin harmoni da. Stresser ikke. Det er deilig, det er deilig å ikke stresse. Ta det alltid ved eget tempo, liksom. Det er deilig. Jeg har masse jeg kan gjøre, og masse jeg egentlig, men det er ikke noe mål egentlig, liksom, akkurat nå, når jeg slapper av. Jeg tenkte at du skal få hjelp med en TV etterpå. Hva sa du? Jeg tenkte at du skal hjelpe med å bære en TV etterpå. Ja, men det kan jeg gjøre, vet du. Ja, og så sier jeg bare fra til deg, da. Så det er her vi skal flytte opp et bord. Vi har dette bordet her, pleier å stå i dette hjørnet her. For det er der TV-en skal være. Nå driver jeg og setter opp litt softboxer som skal lyse opp settingen der Truls står. Og så her nede så har du stedet der kamera står. Hvis du hører en liten bzz-bzz-lyd, så er det litt på grunn av at det er autofokusen, så beklager for det. Yes, Truls, det gjør seg klar. Gleder deg til den nye opptaket Truls torsdag, Truls. Ja, det er jo som vanlig dag, da. Ta litt rolig og chilleren, chilleksjeren. Det blir fett. Finne ut av hvordan det ser ut her, da. Kan ikke du gå foran, så kan jeg se hvordan det ser ut her? Ja, skal bare, ja, du kan gjøre det. Skal jeg gå foran, ja. Do it. Yes, da begynner Truls og Torsdag studio begynner å bli klar. Det ser sånn ut hvis jeg lurer på hvordan det ser ut nå i hvert fall. Det er litt lyst her, men slik ser det ut. Man har, skal vi ta med, prøve å skru ned litt her. Sånn, vi har TV-en her. Her står jo Truls og Torsdag, så står det sosiale medier der. Så bruker vi to softboxer, og så har vi da en
Black Magic kamera her. Hver gang jeg er her, så er det veldig viktig å kjøpe seg noe å drikke. Derfor har vi den berømte brusautomaten. Mange av dere har jo sett studio til Truls, men la oss gå inn. Hallo! Hallo! Hva driver du med, god venn? Akkurat nå så driver jeg og jobber med en ny bakgrunn. Hvis vi skal bruke en ny linsa, så må vi ha en ny bakgrunn på å tenne TV-en. Det samme gjelder for så vidt 99% Truls også. Men jeg er så stupid at jeg ikke har lagret så godt de Photoshop-filene, da. Ah, sånn, som er de der logoene. Så. Skulle du ta sjokolademelken min, Magnus? Jeg elsker sjokolademelk. Den er så sinnssykt god. Du tar først og liksom går inn sånn der, litt sånn der John Travolta, ikke peiling på hva han skal gjøre for noe. Er det sånn? Ja, det er en av altså, Pulp Fiction. Ja, hvor han ikke vet hva som skjer, og du er sånn der, hvor er Truls? Jeg skal spørre han noen viktige spørsmål, ikke sant? Og så venter vi til sånn halvveis ute i spørre Truls eller et eller annet, hvor du kommer inn og bare, du, Truls? Kan jeg ta den siste sjokolademelken, og så rister du sånn der? Så lager vi en sang, så lager vi en sang, og den skal vi lage til Kasper. For Kasper, han er en søt liten gutt. At alt blir under et sånn forsørgelsesklass, på en måte. Ja, alt blir så mye. Alt er den bobla. Rida løser den bobla, får jeg noen venner utenfor skolen, og det hjelper jo veldig. Ja. Kammer kjører! Ikke gjør det. Nei, ut kjører. Kludøren med... Søndag 7.6. Nei, 8.6.2016. Kjøp bort på å leke med mikrofonen, fordi det kan jeg se deg ikke på. Sånn. Det er jo yes, da er det for tide å gå da, Truls. Så snakkes vi. Frekast. Det gjør vi. Vi ses. Ha det bra. Ha det. Yes, Magnus Storm. Nå skal du teste Ninebotten. Bare ta og kjenn hvordan balansen er, fordi den er veldig, veldig, veldig følsom. Len er forsiktig med tærne dine. Veldig forsiktig, for den er veldig sprek. Det er gull å vlogge når du har sånn der. Det er gøy. Får du noen jevn... Du trenger ikke en stabilisator. Nei, det er også veldig deilig å få komme seg til ting. Du slipper å ta buss, du slipper å ta sånne ting. Ja, du tar jo T-banen og sånne, tror du ikke? Nei, ettersom jeg skal ned til byen nå, så hadde jeg tenkt å stå ned, men ettersom jeg ikke har tid, så tar jeg trikk da. Eller jeg tar bussen, ja da. Men lader den seg selv, eller? Den lader faktisk litt grann når du kjører nedoverbakke, så lader den til en viss prosent. Ja, det må være en slags dynamo-effekt. Da har jeg vært på Nordic Screen, så har jeg sett hvordan jeg jobber med Truls på Trulsetorsdag og 99% Truls. Jeg håper dere likte denne videoen her. Ikke glem å like denne videoen her, og kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe å lure på. Ikke glem å sjekke ut Magnus Storm. Han er en veldig dyktig YouTuber. Jeg vil så klart linke han her nede i beskrivelsen. Så ses vi neste gang. Ha det bra!